Da jeg var ung, og jeg tipper at det gjelder mange andre av dere også, som er her til stede i salen. Da jeg var ung, gikk vi rundt og sang på en slager. Og gubben satt i tjellinga og koste seg med skjellinga. Kron 1, kron 2, kron 3, kron 4, kron 5, kron 6, kron 7, kron 8, kron 9, etc. Med andre ord, i kveld skal det handle om penger. Men sagt på en litt finere måte, det skal handle om økonomi. Og det er ikke bare liksom det vi har i lommeboka og våre daglige bekymringer, det er det også, men det er litt grann mer. Og i dag er det altså søster Else-Britt Nilsen som skal gi oss en skikkelig solid innføring i katolsk sosiallære om det økonomiske liv. Da er det ikke bare oss, det er litt mer det gjelder. Men hun har valgt altså da å sette som overskrift et bibelsted. Samle dere skatter i himmelen. Jeg er jo imponert over å se så mange samlet på ett brett. Og for økonomi, det er jo ikke kanskje det mest spennende emnet, men det er veldig viktig. Og i dagens situasjon så kunne man også tilføye ingen fred uten rettferdighet. Det er også mye rettferdighet i det som vi kommer til å ta opp i dag. Og dere har også fått et lite ark hvor jeg har, i mangel av PowerPoint-kreativitet, så har jeg like godt laget en sånn skjematisk. Først en disposisjon over det jeg sier, og det andre er en oversikt over noen viktige dokumenter som kommer til å få litt omtale her. Katolsk sosiallære inneholder en rekke moralske teorier, men ikke mye anvendt politikk. Den gir ikke endelige svar, men bruker kristne prinsipper på aktuelle problemer. Ifølge katolsk sosiallære må økonomisk aktivitet styres av klare og rettferdige regler, og aktørene følger grunnleggende prinsipper for menneskets verdighet, det felles gode, solidaritet og subsidiaritet. Men spørsmålet gjenstår om hvor langt katolsk teologi er egnet til å løse dagsaktuelle problemer. Dette innbyr til diskusjon. Mitt oppdrag i kveld er å gi et innblikk i utviklingen av dagens katolske sosiale tenkning, og det med særlig vekt på økonomisk liv. Og dermed nå følger jeg til punkt 1. Det er introduksjon og den tidlige historien. Tvetydighetene innen økonomi og de mange diskusjoner kan best oppsummeres i et gammelt ordtak. Selv om alle verdens økonomer var samlet på ett brett, så ville de allikevel ikke bli enige. De må da også tåle kritikk for sine motstridende råd til så vel makthavere som småsparere. Til tross for dette har mange paver våget seg inn på området og produsert en viltvoksende samling av økonomiske analyser som utgjør kjernen i det som kalles katolsk sosiallære. Benedikten 16. beskriver til og med sin sosialencyklika Caritas in Veritate fra 2009 som en meditasjon over det enorme temaet økonomi og arbeid. Men som sagt, spørsmålet gjenstår i hvilken grad katolsk teologi er egnet til å regulere eller i det minste behandle økonomiske spørsmål. Selv om begrepet katolsk sosiallære vanligvis forbindes med nyere dokumenter om kirkens holdning til aktuelle samfunnsspørsmål, har sosial tenkning alltid vært del av kirkens lære. Fra et teologisk perspektiv er denne tenkningen like gammel som Bibelen selv. Eksemplene hvor økonomisk aktivitet blir vurdert i lys av den guddommelige åpenbaring er mange. Slik aktivitet er et svar på kallet som Gud gir hver enkelt person. Mennesket er plassert i hagen for å dyrke og holde den, og få bruk innenfor veldefinerte grenser, med forpliktelse til å utbedre den.
Det som mottatt bør brukes riktig, bevares og økes, slik lignelsen om talentene fastslår. God forvaltning av mottatte gaver, også de materielle, er et rettferdsverk mot en selv og mot andre. Det betyr ikke at Gud overser de fattige. Tvert om får de spesiell oppmerksomhet fra ham. Han berger en fattig som roper, en stakkar som ingen hjelper. De guddommelige løfter er rettet til dem. Når fattigdommen søkes eller aksepteres i tro, blir den en holdning av ydmyk tilgjengelighet og åpenhet for Gud, av tillit til ham. I går feiret vi den hellige Frans, og han var jo en som ga avkall på alt sitt eget og ble frivillig fattig. Denne holdningen gjør det mulig for mennesker å anerkjenne relativiteten i økonomiske goder, og eieren av alle goder. Det som mottatt bør ikke bare tas til eget bruk, tas vare på og økes, men også stilles til tjeneste for andre mennesker og samfunnet. Ja, som Clemens av Alexandria bemerker på 200-tallet, hvordan skulle vi noen gang kunne gjøre vel mot vår nabo hvis ingen av oss eide noe? Vi må ha noe for å gi. Derfor insisterer kirkefedrene mer på omvendelse og samvittighetsendring enn på nødvendigheten av å endre de rådende sosiale og politiske strukturer. De oppfordrer dem som arbeider innenfor økonomi og de som eier materielle goder til å betrakte seg selv som forvaltere av disse godene som Gud har betrodd dem. Rikdom, forklarer Basilios den store, vel 100 år etter Clemens, er som vann som strømmer ut fra fontenen. Jo oftere det øses av, jo renere blir det, mens det blir dårlig hvis fontenen forblir ubrukt. Gregor den store på 500-tallet sier at en rik mann bare er en forvalter og ikke en eier av det han besitter. At den som beholder rikdom for seg selv ikke er uskyldig, men står heller i gjeld til de trengende. Å gi det som kreves til de trengende er derfor en oppgave som skal utføres med ydmykhet, siden den som gir bare er en forvalter som fordeler det som først er gitt til ham. I middelalderen fremstår Frans av Assisi og Thomas Aquinas som forløpere for moderne katolsk sosiallære. De tilhører hver sin tiggerorden. Frans er fortsatt en kilde til inspirasjon med sin økologiske visjon. Vi tenker straks Laudato si. Liv i nøysomhet, omsorg for de fattige og fokus på fred og ikke-vold. Dominikaneren Thomas, giganten i katolsk intellektuell tradisjon, setter dydene og naturretten i sentrum av etikken. Mange av de avgjørende ideene i moderne katolsk sosiallære er knyttet til hans forståelse av begreper som rettferdighet, det felles gode og privat eiendom. Ifølge Thomas var privat eiendom unødvendig før syndefallet, siden ressursene var ubegrensede og alle behov dekket. Følgelig er knappe ressurser og udekkede behov en følge av syndefallet og forvisningen. Noe som igjen fører til privat eiendom og egeninteresse. Thomas betraktet egeninteresse som en sterk pådriver for produksjon og effektivitet med privat eiendom som resultat. Den enkelte eier imidlertid denne på vegne av samfunnet, og er dermed forpliktet til å dele den med de trengende. Et uhemmet ønske om å tilfredsstille egen interesse vil være ødeleggende for sosial integrasjon, noe som igjen vil true fred og stabilitet.
Derfor anser Thomas, i tråd med kirkefedrene, profitt som moralsk nøytral og legitim, så lenge overskuddet brukes til samfunnets felles beste. En annen, også dominikaner, altså jeg går ikke inn for å snakke veldig mye om dominikanere, men det er litt, de står nå der, så jeg kan ikke unngå dem helt. Det er den spanske historikeren og misjonæren Bartolomé de las Casas. Han levde på 1500-tallet. Han omvendte seg fra å være en utenlandsk bosetter som utnyttet indianerne ved kolonialiseringen i den nye verden, til å bli en forsvarer av rettighetene til den innfødte befolkning. Hans innsats banet vei for moderne tanker om menneskeverd og for menneskerettigheter for alle. Interessant nok, hvis dere har vært i FN-bygget i New York, så er det en stor statue av ham. Den er verdt å merke seg. Fra 1400-tallet begynte pavelige dokumenter om det vi i dag ville kalle sosiale spørsmål å dukke opp. Pius den andre fordømte slaveriet for nydøpte kristne. Nå står det en fotnote at han gjorde det til alt nydøpte kristne, men han inkluderte ikke døpte mennesker. Så han var jo litt diskriminerende, det får man si, selv om det var fint at han fordømte for noen. Da. Og kalte det faktisk en stor forbrytelse. Andre paver reiste spørsmål om rente på lån. I et brev til erkebiskopen av Toledo minner Paul den tredje om at indianere er mennesker med rett til frihet og eiendom. På 1700-tallet tok Benedikt den 14. opp spørsmålet om rase, og forsvarte de fattige og deres naturlige rett til daglige nødvendigheter for å overleve. Dette er emner som dukker opp gjentatte ganger i en syklikar, pavelig rundskriv, og i andre offisielle kirkelige dokumenter. Da går vi til punkt 2, fra Leo den 8. til pave Frans. En stort hopp. Økonomien er opptatt av dannelse av rikdom og av rikdommens gradvise vekst. Ikke bare i kvantitet, men også i kvalitet. Dette er moralsk forsvarlig hvis den i solidaritet er rettet mot menneskehetens fulle utvikling, og likeledes til samfunnets utvikling, der folk bor og arbeider. Kirken har gjentatte ganger fremholdt at en internasjonal økonomisk orden, som dømmer store deler av verdens befolkning til en permanent tilstand av fornedrende fattigdom, er grovt urettferdig. En av de første encyklikane som påpeker dette er Rerum Novarum i 1891. Den ble imidlertid skrevet fra et europeisk perspektiv og tar opp de spørsmålene som gjaldt det europeiske samfunnet den gang. Denne begrensningen i Rerum Novarum ble overvunnet mer enn 70 år senere i Populorum Progressio, som legger grunnlaget for globalisering og preferanse for de fattige verden over. Det var da Paul VI som stod bak den utgivelsen. Følger vi innflytelsen fra disse to dokumentene, får vi et overblikk i utviklingen av katolsk sosiallære like frem til i dag. For å anskueliggjøre dette kan vi se på den utdelte oversikten som dere har mottatt. Hvor det er et utvalg av pavelige dokumenter under tre overskrifter. Det er de fete som har liksom blitt overskriften. Og denne listen er slett ikke fullstendig. Det finnes også mange andre uttalelser og brev fra paver, bispesynoder og bispekonferanser som hører til de grunnleggende dokumentene i kirkens sosiallære. Uten å glemme at nye dokumenter stadig legges til. Den første avdelingen bygger på sosiallæren til Rerum Novarum om de nye ting.
og bruker den i møte med de sosiale utfordringene som økonomisk utvikling medfører. Ved forskjellige 10-års, 40, 50, 60-års jubileum, så vender pavene tilbake stadig til Rerum Novarum, som det opprinnelige dokument, og anvender det i sin omtale av aktuelle sosiale forhold. Ja, det seneste var et 100-års jubileum. Og selv om Parchamentaris, altså fred på jorden, det til Johannes den 23, og konsildokumentet Gaudium et spes, ikke ble utstedt for å markere jubileet til Rerum Novarum, trekker de fortsatt veksler på Rerum Novarum, og de spiller en rolle i utviklingen av katolsk sosial tenkning. Derfor er begge inkludert i den første blokken. Den andre avdelingen fokuserer på Populorum Progressio fra 1967, og to encyklikar utstedt i anledning 20- og 40-årsjubileet. Solicitis Tudio Rei Socialis, det er dårlig latin, utgitt av Johannes Paul II, og Caritas in Veritate i 2009 av Benedikt den 16. Et felles tema for disse tre kan være autentisk, sann, menneskelig utvikling og globalisering. Johannes den 23.s Matret Magistra fra 61 og det andre Vatikankonsils Gaudium et spes kan, selv om det er gruppert i den første avdelingen, betraktes som forløpere for denne avdelingen. Man ser at det er en kontinuitet, de bygger på hverandre. Og den siste avdelingen rommer de nyeste pavelige dokumentene om sosiallære. Her finner vi pave Frans bidrag som en videreføring og en gjennomføring av arven fra sine forgjengere, men nå presentert i et klart økologisk perspektiv. Mest kjent er Laudato Si, en syklikan om vårt forhold til skaperen, til skaperverket og til hverandre, som er like aktuell i dag, selv om den 5 år gammel. Den utbredes stadig. Og nå vil jeg belyse denne utviklingen ut fra den oversikten som dere har fått, og kommer inn på sosiallæren som formell disiplin. Utviklingen av sosial tenkning i den katolske kirke har som sagt sine røtter i Bibelen. Videreføringen, både fra kirkefedrene, klosterfolk og kirkeledere, viser hvordan det hører til kirkens ansvar å være involvert i sosiale spørsmål, både når det gjelder formulering av moralske teorier og i praktisk gjennomføring. Sosiallæren som en egen disiplin regnes imidlertid som formelt etablert i 1891, da pave Leo den 13. i encyklikan Rerum Novarum tar opp arbeiderklassens forhold. Begrepet kom senere, da pave Pius den 11. i 1931 omtalte læreutsagn om samfunnsrelaterte spørsmål som sosiallære. Temaer som først ble tatt opp i Rerum Novarum og senere videreutviklet av paver og biskoper. Det er ingen tilfeldighet at den første sosiale encyklika i moderne forstand dukket opp på et tidspunkt da Europa sto overfor en ny situasjon. Den industrielle revolusjonen førte til en ubalanse i et relativt stabilt samfunn som resulterte i alvorlige utfordringer knyttet til rettferd. De første sosiale spørsmål gjaldt den grove urettferdighet lønnsarbeidere led som følge av konflikten mellom kapital og arbeidskraft. Hendelser av økonomisk karakter fikk dramatiske sosiale, politiske og kulturelle konsekvenser. Flere katolske bevegelser dukket opp som tok for seg disse spørsmålene, og noen av dem utviklet seg til fagforeninger, kooperativer eller politiske partier. Mange beskyldte kirken for å være en hindring for fremgang og moderne kultur. Men selv om dette i enkelte henseende stemte, gjaldt det ikke på det sosiopolitiske området.
I sin første encyklika, Inscrutabili Dei Concilio fra 1878, svarer Leo den 13. På disse anklagene ved å referere til kirkens siviliserende rolle i samfunnet. Ved å forkynne evangeliet har kirken kjempet mot overtro, slaveri og menneskelig fornedrelse, og den har støttet kunst og vitenskap. Nå følte kirken kallet til å gå lenger, til å gripe inn og reagere på den nye situasjonen. En ny tilnærming trengtes, en tilnærming som kunne bidra til adekvate løsninger på hittil ukjente og uutforskede problemer. Kort sagt, et systematisk teologisk svar på dagsaktuelle spørsmål. Rerum Novarum ble utarbeidet av et internasjonalt ekspertteam og er frukt av flere års innsats. Dokumentet markerer begynnelsen på en ny vei og retter søkelyset mot situasjoner der arbeidernes verdighet og rettigheter står på spill. Leo den 13. Erkjenner arbeiderklassens miserable forhold og ser kirkens ansvar for å gripe inn. Han sier, vi nærmer oss denne saken med tillit og i utøvelse av rettighetene som åpenbart tilkommer oss. For blir vi tause, vil det være å forsømme plikten pålagt oss. Overraskende nok valgte paven som talsmann i dette møtet med moderne tid, en ordensbror som levde 600 år før, nemlig Thomas Aquina og hans Summa Theologica. Rerum Novarum fokuserer på den fremvoksende økonomiske strukturen. De ellers innbyrdes motstridende teoriene, laissez-faire kapitalisme, man kan si fri markedskapitalisme, og ortodoks det er bare noe som er på samme frekvens. Ja, det er markedskapitalismen på den ene siden, og ortodoks sosialisme, kommunisme på den andre. De var imidlertid enige om at det menneskelige samfunn uunngåelig var underlagt økonomisk lov. Den katolske kirke på sin side anså denne underordningen av menneskelig velbefinnende til økonomiske prinsipper som en forvrengt virkelighetsoppfatning. Encyklikan skisserer et alternativ mellom disse to ytterpunktene. Ved å hevde arbeidernes rettigheter, mens den motsetter seg enhver forestilling om klassekamp. I tillegg til å ta opp de grunnleggende økonomiske prinsippene, bekrefter encyklikan spesielt retten til privat eiendom, og det uten å forsømme plikten til å bruke den også til fordel for andre. En rettferdig lønn, velgjørenhet til de fattige og organisasjonsfrihet for arbeidere. Det er her prinsippet for menneskeverd, det felles gode, preferanse for de fattige og subsidiaritet begynner å utvikle seg. Sammen med solidaritet og menneskerettigheter vil disse prinsippene danne hjørnestenene i katolsk sosiallære. Rerum Novarum satte kirken i forkant av sosiallovgivningen både i Europa og på andre kontinenter. Den ble faktisk publisert kort etter Bismarcks sosiallover, den første sosiale lovgivning i verden. Selv om encyklikan bare har et begrenset bruk i dagens samfunn, la den det metodiske grunnlaget for den videre utvikling av kirkens sosiallære, og er blitt et varig paradigme. Disse senere dokumentene, som fortsatt tar opp spørsmål knyttet til økonomisk liv, som kapitalisme, markedet, rettferdig fordeling, internasjonal gjeld, fattigdom og finanskriser, gjør det som svar på de endrede forhold. Kirkens sosiallære har aldri stoppet vektleggingen av økonomiens moralske implikasjoner. I 1931 understreker Pius den 11. at selv om økonomi
og moral bruker og bygger på forskjellige prinsipper, fortsetter de å påvirke hverandre. Enhver økonomisk beslutning har en moralsk konsekvens. Det gjentar pave Benedikt den 16. mange ti år senere. Økonomien er til for mennesket, og ikke den andre veien rundt. Styrken til Rerum Novarum er at det ikke spekuleres i teorier og visjoner for samfunnet, men at menneskelige anliggender tas opp, slik de er i et gitt samfunn i lys av kirkens lære. Dette kommer tydelig frem blant annet i Quadragesimo Anno og i Pacem in Terris. I det første tar pave Pius den 11. opp de etiske utfordringene arbeidere, arbeidsgivere og staten møter på slutten av den industrielle revolusjonen og ved utbruddet av den store depresjonen. En syklig kan utvide kirkens svar som talsperson for kristen moral i utfordrende økonomiske tider. Som svar på fremveksten av sosialisme som et økonomisk system, fremmer Pius den 11. prinsippet om subsidiaritet. I henhold til det bør høyere samfunnsinstanser, for eksempel institusjoner drevet av regjeringen, ikke ødelegge eller sluke lavere instanser som for eksempel private institusjoner, men i stedet hjelpe og støtte dem til å utføre oppgavene som tjener det felles gode. Slik kan regjeringsmyndigheter unngå bruk av ressurser på oppgaver som best kan utføres av enkeltpersoner eller av lavere institusjoner. Pacem in Terris ble utstedt av Johannes den 23. like etter at Berlinmuren var blitt reist i 1961, og den kubanske missilkrisen truet millioner med spredningen av atomvåpen året etter. I denne situasjonen henvender Johannes seg ikke bare til katolikker eller andre kristne, men også til alle mennesker med god vilje. I erkjennelsen av at fred bare kan bygges ved å appellere til vårt felles ansvar. I tillegg kommer de enorme kostnader og ressursbruk ved kjernefysisk opprustning. Dette er jo, vi føler jo at dette er nok så nært hva vi opplever i dag. Paven oppfordret enkeltnasjonene til en nedrustningsprosess og ba dem videre hjelpe fattige utviklingsland. Han understreket at økende økonomisk gjensidig avhengighet krever samarbeid for å komme videre. En slik pågående integrasjon av verdensøkonomien, der ingen stat kan forfølge sine egne interesser isolert, er en utvikling og anvendelse av solidaritetsprinsippet, som allerede presenteres i Rerum Novarum. Og så kommer det en flott overskrift, altså moral i det økonomiske liv, for alle mennesker og for hele mennesket. Populorum Progressio innleder den andre avdelingen av dokumentet, der Paul den 6. tar opp temaet folkenes utvikling og det universelle bestemmelsessted for ressurser og varer. En syklig kan oppfordre til å se lenger enn bare til Europa, og å utvide solidariteten til å inkludere alle verdens nasjoner. Dette krever strukturelle endringer. Dristige forandringer av strukturene i den internasjonale økonomiske verden, og berører en rekke prinsipper i katolsk sosiallære. Blant annet endringer i internasjonal kapitalisme, slik at det private initiativet og konkurransemarkedet ikke avskaffes, men at det styres og overvåkes av offentlige myndigheter på nasjonalt og globalt nivå for å komme de fattige til gode. Dette markerer begynnelsen på en prosess der kirken fikk nye allierte og nye motstandere. Økonomiske relasjoner mellom land på svært ulike nivåer av økonomisk utvikling står sentralt i strukturendringene
som foreslås i tilknytning til internasjonale økonomiske relasjoner og verdensøkonomien. Alle mennesker er moralsk forpliktet til virkelig å bry seg om verdens fattigdom, og til å gjøre alt de makter for å lege dette såret på felles menneskelighet. Vi er alle medlemmer av den samme menneskelige familie, sa Johannes den 23. allerede i 1963. Det andre Vatikankonsil fulgte opp disse ordene slik: «Alt for stor økonomisk og sosial ulikhet mellom enkeltpersoner og mellom folk er i strid med sosial rettferdighet. Jorden og alt hva den omfatter er ment av Gud og skulle tjene alle mennesker og alle folkeslag. For øvrig har hver enkelt rett til å eie så meget jordisk gods at det blir tilstrekkelig for ham selv og hans familie. En stor utfordring for katolsk sosiallære etter konsilet har vært arven etter kolonialismen og den økonomiske utvikling i de underprivilegerte deler av verden. Det hastet å forlate et nivå av vage anbefalinger og forestillingen om at løsningen på fattigdomsproblemet var å følge den vestlige modellen for økonomisk utvikling. Paul den 6. Prioriterte høyt en annen tilnærmingsmåte når det gjaldt global underutvikling. I stedet for å fokusere på en rettferdig fordeling av rikdom fra de rike til de fattige, var det nye en vektlegging på utvikling som kunne øke ressursene, som i sin tur kunne brukes til å løfte dem som levde i fattigdom. Denne utviklingen, som omtales i Populorum Progressio, skiller seg i midlertid fra de tidligere encyklikene ved at den peker på forestillingen om en helhetlig utvikling, noe som ble fremmet av dominikaneren Louis-Joseph Lebret. Paul den 6. oppfordrer alle til medvirkning, og han skriver, eller det står i hans encyklika: «I dag ser vi mennesker som prøver å sikre seg mat, medisin, fast arbeid. De streber etter større personlig ansvar, etter å gjøre mer, lære mer og ha mer for å bli mer. Men samtidig lever mange av dem under forhold som gjør disse legitime ønskene til illusjoner. De folk som nylig har oppnådd nasjonal selvstendighet, oppdager at politisk frihet ikke er nok. De trenger også de sosiale og økonomiske strukturene og prosessene som kan gi dem et verdig liv. Først da kan landet sikre befolkningens fulle menneskelige utvikling og innta sin rettmessige plass i det internasjonale samfunnet. En syklikan krever reform, ikke revolusjon. Dristig omdanning, omforming av eksisterende strukturer i den verdensomspennende økonomiske orden. Utvikling er det nye fredsnavn, sier paven. Ludvig Bertina beskriver den opprinnelige forståelsen av denne helhetlige menneskelige utviklingen som understrekning av et religiøst mål. Denne utviklingen, selv om den favoriserer økonomisk vekst og teknologiske innovasjoner, er ikke ment å forme en sekulær utviklingsteori, men å skape en menneskelig familie som lever forsonet med Gud. Senere markerte både Johannes Paul den 2. og Benedikt den 16. jubileene til Populorum Progressio med en syklikar som fortsatt vektla menneskehetens fulle utvikling. Johannes Paul den 2. beklaget det store økonomiske skillet mellom den nordlige og sørlige halvkule. I Solicitudo Rei Sociali krever han, som Paul den 6. og Johannes den 23. før ham, en omfordeling av ressurser fra våpenproduksjon til heller å løfte nødstilte ut av fattigdom. Ved å anerkjenne global gjensidig avhengighet, understreker paven behovet for solidaritet, en forpliktelse til det felles gode, ikke bare
fra de troende, men fra alle. Denne encyklikan gir en utvidet refleksjon over ideen om solidaritet med utgangspunkt i den urettferdighet og ondskap som kjennetegner vårt globaliserte økonomiske og politiske system. Solidaritet oppfattes her som motstykke til de syndens strukturer som er innebygget i den etablerte orden, enten det er liberal kapitalisme på den ene side, eller fortsatt eksisterende statssosialisme på den andre, og som fortsatt alvorlig skader de fattiges og sårbares interesser. I solidaritetssammenheng bruker Johannes Paul også begrepet preferanse for de fattige, option for the poor, et uttrykk som ble overveid under det andre Vatikankonsil, men først offisielt brukt i 1968 av jesuitenes ordensgeneral Pedro Arrupe i et brev til sine brødre i Latinamerika. Begrepet er inspirert av bibelske tekster der de fattige og marginaliserte begunstiges, blir gitt preferanse, og Jesus knytter seg til dem. Her dreier det seg ikke bare om materiell, men også åndelig fattigdom. Forestillingen fikk større gjennomslag på 1970- og 80-tallet, da den ofte ble brukt innen frigjøringsteologibevegelsen og drøftet av teologer og biskoper i Latinamerika. Denne koblingen til frigjøringsteologi og krav om statlig eller samfunnsmessig handling, heller enn bare endringer i personlig moral, kastet et mistankens lys over uttrykket «preferanse for de fattige». Selv om det var kontroversielt i begynnelsen, har uttrykket fått sin plass i nyere encyklikaer. Det ble brukt av Johannes Paul den andre, ikke bare i Solicitudo Rei Socialis, det er veldig vanskelig å si det der, men også i Centissimus Annus, som markerte 100-årsjubileet for Rerum Novarum. Hele bakgrunnen for uttrykket «preferanse for de fattige» er viktig for å kunne forstå pave Frans. Benedikt den 16. Caritas in Veritatis kom 2 år etter 40-årsjubileum for Populorum Progressio. Det var forsinkelser i forberedelsen, og deretter finanskrisen i 2008, noe som førte til en revisjon. Benedikt bekrefter her at globalisering og teknologi tilbyr mye som er lovende, men også noe som utgjør en stor trussel mot full menneskelig utvikling. Løftet vil bare bli oppfylt gjennom Guds gave og menneskets verk. Et verk som er dypt forankret i kjærlighet og sannhet, og som uttrykkes i rettferdighet, det felles gode og en konsekvent etikk for livet. Bare en samfunnsøkonomi, en forretningsmoral knyttet til enkeltpersoner og ikke profitt, kan gi et adekvat svar på den økonomiske og finansielle krisen. Caritas in Veritate går enda lenger enn tidligere enn syklikar, når det gjelder håndteringen av aktuelle økonomiske problemer og sosial urettferdighet, og kommer med en rekke forslag. De inkluderer frivillighetsprinsippet og gavelogikken, som går utover logikken i kontrakter og krever en markedsmodell som skal fremme relasjoner basert på gavegivning og uttrykk for takknemlighet. Benedikt foreslår dette som et alternativ, ikke bare for ideelle organisasjoner, men appellerer til frivillighetsprinsippet og gavelogikken som et uttrykk for brorskap, som kan og må finne sin plass innenfor normal økonomisk aktivitet. Det er mulig at jeg har hørt noen si at hun som grunnla Focolare-bevegelsen, Kjære Rubik, at hun hadde en visjon, økonomisk visjon, og at hun hadde en viss innflytelse når det gjelder utformingen av denne syklikan. For det er litt nye toner, en litt annen måte å se ting på. Men det som nå Benedikt da har formulert, konkretiserer markedsmodellen foreslått i Populorum Progressio
en som basert på større global solidaritet, der alle vil kunne gi og motta. Benedikts modell åpner også for andre motivasjoner enn profitt i markedene, slik at markedet ikke blir stedet der de sterke undertrykker de svake. Han understreker videre at økonomi og finans er virkemidler, og at markedet ikke eksisterer i en ren tilstand. Derfor er det ikke virkemidlet som må stilles til ansvar, men enkeltpersoner. Deres moralske samvittighet og deres personlige og sosiale ansvar. En del av Caritas in Veritate er viet miljøet. Helhetlig menneskelig utvikling må også være bærekraftig utvikling. Riktig forhold til nesten, til resten av skaperverket, er en del av rammen for integrert menneskelig utvikling. Vårt forhold til resten av skapelsen er ikke lenger en sekundær tema i katolsk sosiallære. Ifølge Benedikt er beskyttelsen av naturen samfunnets moralske ansvar. Benedikt var imidlertid ikke den første paven som tok tak i miljøproblemet. Paul den sjette fra Octagissima Adveniens fra 71 kaller kristne og hele menneskeheten til ansvarlig forvaltning av materielle verdier, for ikke å utnytte naturen og forringe miljøet for fremtidige generasjoner. Samme år, altså i 71, kom den uttalelse Justice in the World fra World Synod of Catholic Bishops. Uttalelsen understreker at rikere nasjoner må redusere sine materielle krav, siden de gjør at de fattige nasjoner lider under konsekvensene, inkludert de miljømessige. Disse spørsmålene ble for første gang diskutert i FN på en konferanse om det menneskelige miljø i Stockholm i 1972. Denne økologiske bekymringen, adressert av paver og biskoper, får, som vi alle vet, stor oppmerksomhet fra vår nåværende pave. Og da er det jo, nå kommer det en tydelig økologisk dimensjon i sosiallæren inn. Frans, som er den første paven fra den sørlige halvkule, og den første som ikke kommer fra Europa siden 700-tallet, bringer med seg et nytt perspektiv på katolsk sosiallære. Han utstedte ikke en encyklika på 50-årsdagen for Populorum Progressio, selv om han ofte i sin første embedstid la vekt på lignende problemer i skrift og tale. Frans første dokument var Evangelii Gaudium, etterfulgt av Laudato Si og Fratelli Tutti. Han fokuserer på klimaspørsmål, bekymring for fattige, evangelisering og kirkelig fornyelse, og kritiserer fri markedsøkonomi, overforbruk og overutvikling. Selv om Johannes Paul og Benedikt 16. Og andre paver sterkt har oppfordret alle deltakere i den globale økonomien til å bekjempe urettferdighet og reformere internasjonale strukturer, er det ingen pave som har fått så mye positiv oppmerksomhet for sine uttalelser om fattigdom, økonomi og rettferdig fordeling som Frans. Allerede i januar 2014 ble han portrettert for å ha gjort Vatikanet til spydspissen for radikal økonomisk tenkning. Evangelii Gaudium presenterer Frans utfordringene i dagens verden, der teknologiske fremskritt uten hensyn til menneskelige konsekvenser har ført til ekstreme økonomiske ulikheter. Han fordømmer en slik økonomi og oppfordrer de troende til innsats for å eliminere de strukturelle årsakene til fattigdom. Disse strukturelle årsakene er blant annet markedets absolutte autonomi. Frans fordømmer nemlig tanken at økonomisk vekst, oppmuntret av et fritt arbeid, uunngåelig vil lykkes i å skape større rettferdighet og inkludering i verden,
og understreker at vi ikke lenger kan stole på markedets usynlige krefter. Selv om dette tilsynelatende motsier uttalelser fra tidligere paver, bekrefter evangeliet Gaudium at det gjennom fritt, kreativt, deltagende og gjensidig støttende arbeid at mennesket uttrykker og forbereder sitt livs verdighet. Frans etterlyser en ny modell som kan komme alle vanlige mennesker til gode, og ikke bare noen få utvalgte. Denne tvetydigheten i forhold til det frie marked er ikke begrenset til det nåværende pave. Katolsk sosiallære har blitt tolket både som kritisk til markedsøkonomien og som støttende, når den i realiteten ikke støtter noen av ytterpunktene. Som Philip Booth sier det, så erkjenner kirken at det frie markedet oppfyller forbrukernes preferanser og innser samtidig at det finnes menneskelige goder som ikke kan produseres i markedet. I Laudato Si oppfordrer pave Frans oss til å søke nye måter å forstå økonomi og fremskritt på, for å utvikle et bedre finansielt og økonomisk system for det 21. århundre. Johannes Paul snakket om nødvendigheten av å oppmuntre og støtte en økologisk omvendelse. Frans utvider dette til å gjelde en omvendelse som favner videre enn det personlige nivå. En samfunnets, kulturens og sivilisasjons omvendelse. Ved å lansere utfordringen om ivaretakelsen av vårt felles hjem, oppfordrer han hele den menneskelige familie til å søke en bærekraftig og integrert utvikling. Frans forener kampen mot fattigdom og kampen mot miljøødeleggelse. Han trekker frem en økologisk gjeld, især mellom nord og sør, knyttet til ubalansen i handel og konsekvensene på økologiens område, og også knyttet til visse lands uproporsjonelle forbruk av naturressurser opp gjennom historien. Disse ulikhetene rammer ikke bare enkeltpersoner, men hele land, og kan bare løses gjennom reform av etikken i internasjonale relasjoner. Paul den 6. Tok allerede opp miljøspørsmålet, og Frans kaller verden til å fremme og beskytte det felles gode ved å gjenopplive visjonen om en økonomi som mer på linje med katolsk sosiallære og skriften. Det også en invitasjon til å søke sammen med praktiske løsninger og konkretisere en ny tenkemåte som kan erstatte en økonomi som dominerer og dreper, men med en økonomi som tjener og fremmer livskvalitet. Frans understreker dette i Fratelli Tutti, hans siste encyklika, hvor han appellerer til en politikk sentrert om menneskeverd og ikke underlagt finanskonstantene. Det står, markedet i seg selv kan ikke løse alle problemer. De har de sosiale problemene forårsaket av finansiell spekulasjon vist med stor tydelighet. Og som et forsøk da på oppsummering. Kritikere av katolsk sosiallære påpeker ofte at økonomiske modeller og politikk utviklet på grunnlag av verdier som solidaritet, menneskeverd og det felles gode, ofte ignorerer konkrete økonomiske realiteter. I tillegg hevdes det at økonomiske realiteter er adskilt fra spørsmål om tro. Filosofen Etienne Gilsons berømte ord er ofte blitt sitert. Fromhet er ingen erstatning for teknikk. Kirken kan imidlertid ikke ignorere et område hvor menneskeverdet er truet. Heller ikke skriver pavene disse encyklikene alene. Hver pave medbringer riktignok sin unike bakgrunn og sin erfaring i møte med aktuelle spørsmål, men det skjer alltid med forankring i Bibelen. I den apostoliske tradisjonen også, i kirkens erfaring og vel å merke i relevant forskning fra humaniora og samfunnsvitenskap. Disse sosiallære dokumentene har samme tyngde
som kirkefedrenes læresetninger, og derfor stor vekt i den katolske tradisjon. Denne autoriteten gjør dem relevante for alle land der katolsk tro utbredt. Og den katolske kirke blitt en viktig observatør både i FN og i forskjellige internasjonale organer. Pavelige diplomater, også kalt apostoliske nuncios, blir sendt ut over hele verden for å fremme diplomatiske forbindelser med forskjellige land og kulturer. Og slik kan den hellige stol, Vatikanet, fremme menneskets verdighet og alle menneskers ukrenkelige rettigheter, uten å måtte inngå politiske allianser. Tusen takk, søster Else-Britt. Nå har vi fått noe å tenke på, for ikke å snakke om dokumenter og begynne å bla i, og det går an å finne dem på nettet. For dem som er interessert i det. En del av dem vel oversatt til norsk, og noen finnes på engelsk i Vatikanets nettsted. Det er veldig spennende, og det er faktisk fryktelig aktuelt da. For å si det rett ut i den økonomiske situasjonen og den smørja, unnskyld uttrykket, som vi nå befinner oss i. Jeg merket meg en ting. Enhver økonomisk beslutning har en moralsk konsekvens. Vi skal avslutte, ikke avslutte, men vi skal avslutte sendingen med å synge en salme. Noen må våke i verdens natt. Og etter det så skal vi som er igjen her, vi skal åpne for samtale, for spørsmål og ikke alt for lange kommentarer. Så dere som sitter bak skjermen, dere går altså glipp av noe. Og så må jeg av hensyn til nettopp dere som sitter der bak den skjermen opplyse om at 2 uker
Vi på lufta igjen, og da det diakon og økonom her i Oslo Bispedømme som skal tale, Sindre Jakob Bostad. Og hans tema hvordan ble kirkens trosbekjennelse til, eller hvordan ble vår kirkes trosbekjennelse til. Så da dere velkommen tilbake, og vi synger.